Yeah. Vet ikke hvorfor jeg her, ikke engang hvorfor jeg meg ute, og jeg føler bare jævlen er nærmere litt, og ingen her klarer å vekke meg. Det ikke noe shit som jeg på, det bare slik som jeg ser folk. Når livet mitt dritt, det bare sånn, føles ut som om alle tingene går til Defcon 1. Hvis du har kjent på det, vet du at det ikke like lett å vende med. Nei, du vil bare sette i fred, og kanskje få litt hjelp fra de du kjenner mer. For ingen ei øy for seg selv, faen skulle jeg bare tatt og hørt på meg selv. Som om ingen andre hadde hørt på meg før, ville ikke vært like lett å gjøre det jeg gjør. Kanskje du drittflink, har hodet opp i revet, og du kan ikke si shit. Hva skal du gjøre når alt som du ville klikk, klikk og bare boom. Du vil ende det for godt, særlig når du kan leve flott. Når huset ditt mer et slott, og du tenker ikke hva som skjer når det sier stopp. Er derfor jeg ikke prater med deg, for jeg kjenner bare hat og ser deg. Men bare vent til at tingene er verst, og du ikke får hjelp fra de som alltid er der. Har du ikke følt det her? Er det ingen vits i å dømme meg? Bare vent til den mørke tida kommer til deg, så kan du sette deg ned og bare høre på meg.